God morgen. Tid for forsøk nummer to på legetimen min. Klokka er 7:30. Jeg skal straks bare sette meg i bilen og kjøre til sykehuset. Og forhåpentlig få litt svar nå. Forhåpentligvis så er... Forhåpentligvis så er legen der i dag. Jeg antar jo det siden han ba meg komme i dag. Og så er det bare... hjemme om en kjapp tur, og så skal jeg videre til fastlegen. Så, ja. Blir travel på morgenen, så nå skal jeg bare slenge i meg en pannekake. Fordi Peter stekte pannekaker i går kveld, og så er det fortet seg til sykehuset. Det var veldig hyggelig. Fikk lapp av han. Ja. Det er nesten klokka ett. Hvem han, forresten? Hæ? Hvem han? Den gamle mannen som gikk inn på parkeringsplassen her når vi kom, han hadde lapp til 10 på 1, så han lurte på om jeg skulle stå lenge. Jeg bare, nei, jeg skal bare til legen. Han bare, ta den her, du. Så slapp jeg, så da spørte jeg de kronene. Ja. Kommer du snart tilbake? Yes. Nå vet jeg ikke hvor mye Guro har snakket om ting som har skjedd og sånne ting. Så, men uansett så skal jeg la hun forklare dere alt sammen selv. For det, hun forklarer det bedre. Jeg er litt sånn, og da betyr jeg skjønner jo hva som, altså, selvfølgelig skjønner jeg hva som skal skje, det er ikke det, men det er veldig, jeg vet at Guro er veldig nervøs, og jeg vet hun snakket om det i går, men jeg er jo veldig nervøs, jeg også, er det en ting jeg aldri har likt, så er det når Guro skal opereres. Og nå har det blitt noen operasjoner de siste 5 årene. Så vi har jo vært igjennom dette her mange ganger. Det er ikke det. Men jeg blir alltid veldig nervøs. Jeg skal ikke på jobb den dagen Guro opereres. Jeg snakket med sjefen min og var liksom sånn... spurte da om jeg kunne få fri den dagen Guro skal opereres og dagen etter. For da får hun ikke lov til å være alene. Så da er jeg hjemme sammen med henne. Og det var ikke noe problem for sjefen min, for som sjefen min sa at hun ville ikke ha meg der den dagen Guro opereres uansett. Og det skjønner jeg veldig godt, for det, altså, jeg kommer ikke til å klare å fokusere på så veldig mye annet. Nå skal jeg være sammen med Petter den dagen. Vi skal prøve også å være litt flinke til å vlogge litt og sånn. Så vi forhåpentligvis så klarer Guro å få vlogget litt om sine følelser og sånn den dagen, og så kan jeg på en måte vlogge litt da, selvfølgelig mens Guro opereres, og så får dere se da Guro på kvelden igjen. For det her blir jo på en måte en sånn, ja, en typisk ting som det er greit å ha med. Det er jo en prosess som Guro skal gjennom, og det er jo en stor del av livet til Guro. Og jeg tror hun har slått seg veldig til ro med det, det virker hvertfall sånn. Hun virker litt lettere til sinns nå enn hun har vært de siste dagene. Nå håper jeg det at hun får en sykemelding fra legen, sånn at hun kan ta det helt med ro og få slappe av litt, både fysisk og psykisk, før selve operasjonen. Fordi at det har gått veldig inn på henne i det siste, og det har jeg lagt merke til. Nå har ikke jeg sett henne så mye de siste, ja, siste uka, men det jeg har sett henne har på en måte, det har ikke vært, altså, hun har vært veldig stille, hun har vært veldig rolig og veldig tankefull, da. Og jeg er ikke helt vant til at Guro er sånn. Ikke nå, i hvert fall på en god stund. Så det skal bli veldig... Jeg tror det skal bli deilig for henne å få operasjonen overstått. Og på en måte bare kommet seg da, ja, over den første hindringen, og så på en måte... bli bra igjen fra det, og så blir det da neste runde til våren. Og i mellomtida der så skal jo kanskje jeg opereres. Så vi har nok av stæsj som skjer. Jeg tror mamma også. Jeg tror det blir litt mye for mamma og jeg, for hun har to døtre som liker å ordne og styre. Men det er jo noe vi har vært forberedt på at kommer til å skje lenge, så det er jo ikke det. Nå skal jo jeg til legen til mandagen. Og forhåpentligvis krysser fingre og tær, så sender de da henvendelsen til sykehuset. Eller til kirurgen da.
Så jeg snakket med mamma om det i går, fordi at jeg er nervøs for at de på en måte skal føle at jeg ikke har gjort nok nå heller. Og nå har jeg vært veldig flink med maten. Altså det som ikke har gått, da, for å kalle det det, er det å gå tur. Mest fordi jeg har jobbet såpass mye i det siste at jeg har bare ikke ork til å gå ut og gå tur når jeg kommer fra jobben. Og det er veldig dumt, men sånn er det. Men jeg sitter jo ikke akkurat stille, jeg er jo på jobb 8 timer om dagen. Så det er liksom sånn at jeg har vært veldig flink med maten. Og spist ofte, spist mindre, spist bedre. Jeg har liksom på en måte bare fortsatt med det jeg har gjort, så jeg håper virkelig at det har gjort noe utslag, at liksom, ja, jeg bare håper at det har gjort litt utslag, og at jeg har fått gjort hvertfall noe til at de føler det litt positivt i hvert fall. Ikke det at det er en unnskyldning eller sånt noe, men jeg har den hormonsykdommen, den PCOS-sykdommen, og altså en av bivirkningene der er at det er vanskelig å gå ned i vekt. Og jeg håper på en måte det at de kan ta den litt inn i betraktning og huske på at jeg har den, sånn at de kan på en måte ta litt hensyn til at kanskje det er grunnen, fordi at hvis jeg skal fortsette sånn her, at jeg må tilbake til legen annenhver måned, og at ikke det skjer noe mer enn det jeg klarer hittil, og at det går så sakte, at det er bare 1-2 kilo på de periodene, så kommer det til å ta en halv evighet før jeg får operasjonen min. Men er det sånn, så er det sånn. Reglene er der for en grunn, så da må vi bare smøre oss med tålmodighet. Men vi får da svar til mandag. Jeg tenkte jeg skulle vise dere resten av det dekselet mitt, for det fikk jeg ikke gjort i går. Det har en sånn skikkelig sånn stilig sånn marble-greie. Nå vil jeg ikke fokusere der. Sånn marble-deksel, og det var jo så utrolig pent. Det er ganske tjukt, men holdt jeg på å si, det gjør ikke noe. Dette er knappen for å skru på lyset. Så den er veldig lett å komme bort i, men det går. Så jeg synes det var kjempefint. Det er litt uvant at det er så veldig tjukt, for det gjør at når jeg holder i det, så blir det sånn, ja, jeg har litt små hender da, for å si det sånn. Men jeg synes det var veldig, veldig fint, så det likte jeg at ikke det var sånn, for jeg var litt redd for at, siden på en måte lyseffekten er vel antageligvis hovedgreia da, så var jeg litt redd for at det skulle bli sånn ordentlig, at ikke resten av dekselet skulle være noe særlig gjennomført da, men det var det. Guru har fortsatt hos legen, det har nå gått, jeg tror, 35 minutter eller noe. Og jeg har faktisk ikke fryst i før nå. Nå har det blitt litt kaldt, synes jeg. Og klokka er litt over 11. Jeg håper Guru kommer snart, for jeg har nødt til å få meg noe mat før jeg begynner på jobb, fordi at jeg spiste ikke noe frokost. Noe som er big no-no, og første dagen på veldig, veldig lenge at jeg ikke har spist frokost, faktisk. Jeg har blitt veldig flink til å spise frokost, spesielt de dagene jeg skal på jobb, men i dag så bare hadde jeg ikke helt, jeg hadde ikke tatt meg nok tid til det, for å si sånn, jeg sto opp litt sent, kanskje. Så da må jeg få meg noe mat før jeg begynner på jobb, eller så kommer jeg til sulthjel. Neida, jeg gjør ikke det, men jeg kan ikke på en måte begynne å jobbe på tom mage. Da drar jeg hjemmefra igjen. Jeg har hatt en veldig avslappende dag etter legen og sånn. Bare slappet av, og de trøkka jo og ordnet så sykt på magen min når jeg var hos kirurgen, at det ble mørkt. Jeg har ikke tatt med veska mi. At det merker jeg nå, for å si det sånn. Nå ble det litt mørkt et øyeblikk. Men nå skal jeg til Petter og spise middag, og så jeg skal til Petter og spise middag, og så skal jeg hente Pia på jobb etterpå, og så skal jeg sove hjemme i dag, fordi Petter må i karantene. Petter begynner å bli forkjølet. Noe som jeg ikke har tid til å bli nå, for å si det sånn. Jeg kan ikke bli forkjølet før operasjon, fordi at da blir det ikke noe operasjon. Fordi at
de kan ikke operere hvis jeg er for kjøla. Og det skjønner jeg jo. Nå lette jeg nettopp etter telefonen min, og den står jeg og holder der. Men jeg skal i hvert fall ta han og spise, fordi at jeg skal hente Pia på jobb 8:00. Så det blir veldig hyggelig. Så da drar vi av gårde. Kjæresten har da lagd middag. Det er kyllinglår som han har skjært ut beina. Skikkelig proft. Og hva heter det her? Pomfri. Det var det minst kompliserte på hele tallerkenen. Og så har han lagd en hjemmelagd estragon mayonnaise. Det er liksom sånn alt laget fra bånda, liksom. Så jeg liker å si at jeg har hjelpet til, for jeg har helt opp i snø og snø i tynn stråle. Så jeg har gjort noe, da. Det begynner å nærme seg kvelden her. Jeg har så vondt i magen nå, så det er helt utrolig. Men de har trøkket og dratt og ordnet i magen min nå, så det er... Skulle hun prøvde å ta den av. Men jeg tenkte jeg skulle snakke litt om hva som skjedde hos legen. For i dag så fant jeg legen min, i dag så var den der, gitt. Og det er jo fint. Vi ble da enige om at 6. februar så opererer den navlebrokket mitt, og så var da den plastiske kirurgen innom for å snakke om bukplastikken min, og han mente det at den kunne vi få til i vår. Så da blir det å operere det andre brokket og bukplastikk samtidig i vår. Så det er veldig spennende at det skjer. Og når du sier i vår, så mener du til våren. Ja, nettopp. Til våren heter det. Jeg synes i vår hørtes veldig rart ut, men så klarte jeg ikke å klare. Jeg klarte jo å koble hva det var gærent. Hva som var gærent. Men i hvert fall det er veldig spennende at ting skjer. Jeg er fortsatt ganske urolig i hodet mitt når det gjelder operasjonen jeg skal gjennom nå i februar. Men altså, det kommer til å gå bra. Det er bare at jeg er fryktelig nervøs av en av merkelig grunn. De skal skjære i det. Jeg tror ikke det er rart å være nervøs da. Nei, men jeg har ikke vært så nervøs som det her de andre gangene. Okay. Det har liksom vært litt sånn... Ja, ja. Jeg vet ikke. Det er rart. Jeg skal heller ikke nå jobbe noe før operasjonen, bare fordi at formen min har ikke vært bra i det siste, og for at ikke ting skal bli verre, så skal jeg ta det med ro frem til operasjonen. Noe som er greit det, fordi at det er jo... greit at ikke ting blir verre, mener jeg. Greit å lytte til kroppen innimellom også. Og lytte til legen, det er også viktig. Ja. Nå sitter vi og gjør... Hva gjør vi? Vi sitter og skriver en liste. For vi tenkte vi skulle prøve å få filmet noen videoer i morgen og fredag, fordi Pia har fri ho også. Så vi får bare ta det rolig og se... bare ta... altså, ikke stresse. Det er ikke det at vi stresser når vi filmer videoer. Det å ha hatt YouTube... og bloggen og sånn, i den perioden hvor jeg nå har vært, hatt mye vondt, og på en måte, det hele den prosessen. Altså, jeg har jo holdt på med YouTube hele tiden, mens jeg har hatt vondt, og det sliter med brokk og sånne ting. Og det å ha hatt YouTube og holdt på med, har på en måte hindret meg å sitte på sofaen, grave meg ned i smerter, og synes synd på meg selv, på en måte. Det har gitt meg noe, og på en måte tenke på uten å måtte stresse masse eller gjøre masse eller noe sånt noe. For det å sitte og snakke til et kamera er jo ikke, det gir meg noe annet å tenke på, og det har jeg vært så, det er jeg så takknemlig for. På operasjonsdagen 6. februar så regner ikke jeg med at jeg får vært så veldig mye med i bloggen eller vloggen, fordi at det ble jo litt grann før du, ja, altså hvis jeg får enerom, og hvis jeg er alene på rommet, så selvfølgelig så kan Pia vlogge litt før jeg blir kjørt ned. Ja, men du har jo før vi skal til to, da. Jo, jo. Altså, jeg skal jo ikke være på sykehus før 10:00, så jeg dukker opp i vloggen. Hvorfor er det plutselig så veldig vanskelig å si vlogg og ikke blogg? Jeg dukker opp i vloggen, nå til å prøve den, men vi får se hvor mye. Som dere ser nå, så er jeg fryktelig rød i ansiktet, i hvert fall sånn det ser ut på mobilen. Men jeg er også veldig varm i ansiktet, og det tror jeg er fordi jeg fikk skikkelig vondt nå. Men igjen, det er ikke rart det, fordi de har trøkket og ordnet noe fryktelig i dag. Det er også å ha to kirurger ute som står og løfter og drar i og måler med linjal og ordner og styrer med blubben, som jeg kaller den. Blubben er da min overflødige hud, for den henger i en litt sånn pølse, eller et forkle, som mamma kaller det da. Jeg synes det er mye kulere å kalle det for blubben.
Så de drev og løftet på den og trøkket sammen magen min for en plastisk kirurg. Han skulle liksom vise hvordan et T-snitt ble gjort. Altså han liksom døttet hele magen min ut, og jeg bare... Ev? Jeg visste jo allerede da at jeg kom til å måtte betale for det senere i dag med å få vondt. And here we are. Nå skal jeg gå og legge meg. Pia er snill nok til å redigere vloggen i dag. Så da sier vi natta, Pia. Pia er meget opptatt. Pia spiller Disney-hoder, som jeg kaller det. Det er da en app. Yes. Så da sier vi natta. Tusen takk for at dere så på i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen. Natta! Natta!